Ja, PR, det står for Public Relations. Vi skal da reklamere for revyen, henge opp plakater, ha PR-stunts, lage banner, henge opp dem. Vi har også ansvar for billettsalget, så vi skal sørge for at alle får billettene sine. I PR så møter vi nye mennesker. Lærer å knytte nye bånd. Oi, oi, oi! Anstendig promotering! Veldig viktig! Vi er jo revyen utad, så det er veldig viktig at vi fremmer revyen på en god måte. Og en ting til! Overdreven alkoholbruk! Ikke tullet! Nå får du den opp ned. Hæ? Se på meg.